jeg har lyst til å vekke andre unge jenter, da. Okay, og andre unge som faktisk kan gjøre noe med det. Mm. Når de først merker at noe skjer. Så det er litt sånn, jeg ser for meg at jeg er den varslen, da. Du sa jo fra da du var 12? Det gjorde jeg. Ok, så det begynte da du var 6 eller noe sånt? Det stemmer. Mm. Før du skjønte noen ting? Ja. Dessverre. Mm. Høres ut som et viktig prosjekt.